Hallo, hallo da, YouTube, og velkommen til fredagskroken, som jeg har kalt dette, hva skal jeg si, ukentlige «Jeg driter meg ut» tingen her på YouTube. For det er jo akkurat det det handler om, det, «Jeg driter meg ut». Ja, samme av det. Jeg har fått mange challenges. Jeg må nesten bare takke for alle challengesene som jeg har fått. Jeg vet ikke hvor mange jeg har liksom planlagt å ta i hver episode, da. Men jeg har fått en del da, så jeg tenkte å spre det utover neste gang, og neste gang etter der, for eksempel. Men jeg har i hvert fall fått noen challenges på Instagram og på YouTube i kommentarfeltet, og det setter jeg pris på. Fortsett å kommentere challenges eller spørsmål som jeg skal svare på her da. Men jeg skal i hvert fall ta en her fra Instagram, fra Lena Tigesen, og det er å gå inn i et prøverom og synge opera. Og det kan jeg gjøre. Ja. Bare klær deg, gå rundt, prøver å rulle, bare jente klær deg, så sikkert du ut, så går du ut igjen. Trykker du det? Nei. Nei. Bare ta med jente klær inn. Kom igjen da. Tester du nå? Nei, klær deg. Prøv å dekke meg til litt, da. Fått et spørsmål her som jeg kan svare på her og nå. Bruker du Apple Studio til å lage musikk fra Nicekill? Og ja, det gjør jeg. Bare hvis folk lurer på det, så har du fått svaret på det her nå i første episode av Fredagskroken. Jeg bruker Apple Studio når jeg lager musikk. Jeg har fått et spørsmål fra Quality Gamer Norsk Gaming, og han spør hvor jeg bor. Jeg bor i Østfold, altså i Sarpsborg, er der jeg bor. Min nøyaktige adresse er ikke så veldig interesse av å dele, men jeg bor i hvert fall i Sarpsborg. Hei, jeg var din første subba på Mario-videoene dine. Det er utrolig hyggelig hvis du var min første sub. Det har jeg egentlig ikke oversikt på. Det tror jeg faktisk var en annen kanal jeg hadde, som var min første sub, men ja, ok. Og jeg lurte bare på om du liker taxi eller buss mest. Og svaret på det er helt klart, jeg liker bil, og kjører selv. Jeg tar jo ikke buss eller taxi lenger, men liksom, taxi er jo en slags bil, eller det er jo en bil. Så derfor må jeg vel kanskje si taxi da. Men, så er det det med prisen. Prisen på taxi er dritdyrt. Så med tanke på det, så kanskje jeg må si buss. Men hadde buss og taxi kostet likt, så hadde jeg vel foretrekt å ta taxi, ville jeg tro. Bare buss, det suger. Alexander Amundsen sier at det er et spøkelse bak meg. Jeg ser ikke noe spøkelse. Norwegian Gamer har kommentert en veldig lang kommentar her. Eller hadde skrevet en veldig lang kommentar. Kan du spille Super Mario 64? For når du spilte Super Mario Galaxy, sa du at du skulle spille Super Mario 64.
og Sunshine, men Sunshine har du spilt allerede. Så kan du starte Super Mario 64 og mer Mario Kart 8, hvis du vil. Ja, jeg har veldig lyst til å få til Super Mario 64 selv. Problemet med det er vel egentlig at jeg må da spille på emulator, og jeg vil jo egentlig helst spille på en Nintendo 64. Men bortsett fra det, jeg kan godt spille Mario, det skal jeg få til. Super Mario 64, altså det beste spillet jeg noensinne laget, det skal jeg få spilt. Hackstar sier, first. Jeg var først.